Jeg vet ikke, jeg sa det, dere er gøy. Dere vet ikke heller ingenting om. De skulle slutte, dere er klokka to. Vart tatt litt på senga her, men jeg tror det er en til, så kan vi tatt litt på senga. Åh, du tenkte jo på det da. Nei, herregud, det er jo så mye å starte her i vitsen til hjem. Du skal synge et vers. Jeg har synget et vers. Jeg har synget et vers. Kan du synge Snorre siste verset? Det var Tor. Men Trond Gunnar Skillingstad! Dere vet jo ingenting om du må komme til at du skal få synge. Først verset du da, stoppas. Du kan jo snukke litt her, bare mot en hel applaus. Nå skal vi ta Royal Albert Hall. Er du klar? Ok, da tar vi. Det er langt igjen til Royal Albert Hall.
tvil om at det en beinhard vei.